Du vet ikke, Hans. Fortell meg alt, ikke sant? De greiene du gjorde, det er ikke normalt. Tror han holder noe hemmelig for oss? Han holder noe hemmelig for oss. Marte trenger hjelp med elevkvelden etterpå. Jeg hjelper gjerne til hvis du trenger hjelp. Vi har faktisk fått en annen til hjelp også. Broren til Andreas. Vet du egentlig hvem broren til Andreas er? Du liker han ikke? Nei. Uansett, jeg trodde Håkon var dødsforelsket av deg. Det er han ikke. Så rart. Jeg finner ikke telefon. Jeg fikk en melding fra Marte, så jeg må gå nå. Det er Henriksen! Folk som deg, gjengangere, du burde dø, fortjener ikke å leve igjen. Har du fått den tilbake? Hva skal du med den, Miriam? Nikoline må være mer forsiktig med hvem hun stoler på. 2 av de som jobbet for henne tidligere, begynte å konspirere. Det var en gutt som gikk han ene på nervene. Han bestemte seg for å ta hevn. Han kunne ikke avsløre identiteten sin overfor gutten. Han var tross alt læreren hans. Så han ba en kompis om å hjelpe han å fullføre deler av planen. Men det var ikke før de stjal denne kniven her at det var gått for langt. Det er det eneste som kan skade Andreas. Men hva er det Nikoline vil? Hva er planen hennes? Det er vel strengt tatt noe mellom meg og Nikoline. Ikke lat som du vet hva Nikoline tenker. Hun er en... Ikke begynn å belære meg på mitt forhold til meg og Nikoline. Meg og Nikoline har et bånd. Hun og faren har tatt meg inn og vært der for meg så lenge jeg kan huske. Dette båndet du snakker om, det har et navn. Og det kalles Stockholm-syndrom. Uansett hva Nikoline har planlagt, så vil nok det være til det beste for både meg, deg og... Vet du hva? Herregud! Folk har allerede begynt å bli mistenksomme. Naturen og været er helt endret og helt kaos, og det er på grunn av at vi har gjort det du har gjort. Du har alltid visst at mine evner og egenskaper kan få konsekvenser som gjenspeiles i naturen. Det er flere uker siden forhekselsen nå, og været vil begynne å roe seg ned. Det er ingen grunn til bekymring. Ingen grunn til bekymring? Kan vi ikke bare dra og bli ferdig med dette? Du er så følelsesmenneske. Og du er så lettlurt. Utålmodig. Bergenser. Herregud, hva hvis han faktisk dukker opp? Altså, historielæreren vår kommer ikke til å møte opp. Hva skal vi si da? Unnskyld, hvilket kapittel skal vi ha i dag? Og forresten, kanskje du kan prøve å la være å drepe oss litt i dag? Hallo. Ok, unnskyld. Kanskje bare skal dra hjem.
Ja, det må vi. Se, hallo. Nei, vi drar ikke hjem nå. Altså, greit. Hva om historielæreren vår faktisk møter opp? Hva skal han gjøre for noe? Prøve å drepe oss foran hele klassen? Altså, hvis vi møter opp, så viser vi at det er vi som overtaker, ikke sant? Altså, vi kan ikke gjemme oss i leiligheten til søsteren din igjen heller. Er du sikker på at det er greit at vi er her? Ja, søsteren min kommer ikke hjem før i morgen. Men hva med broren din? Er han trygg? Ja, altså, etter at Henriksen stakk, så tittet jeg på rommet hans, men da var han ikke der. Så jeg regner med at han dro til en kompis eller noe sånt. Men du vet jo at hvis du hadde fortalt det på Markus og faren din, så ville du taklet det fint. Hvis du hadde fortalt hva det har blitt. Da har jeg virkelig ikke lyst til å prate om at det er et monster akkurat nå. Greit? Du... Hvorfor bare sitter vi her? Hvorfor ringer vi ikke politiet eller noe sånt? Om vi ringer politiet, så kommer de til å stille masse spørsmål. Spørsmål som ikke engang jeg vet svar på. Har det noe med det der Henriksen kalte deg en gang? En gjenganger? En gjenganger? Er ikke det samme som spøkelse? Altså, det eneste jeg vet er at jeg våkna opp en dag, et par uker før juleferien, og følte meg annerledes. Altså, jeg hadde helt overmenneskelige krefter bare. Jeg trenger noe smertestillende, ja. Du er jo ikke et monster. Du er bare litt spesiell. Ja, sånn som Edvard Cullen fra Twilight. Takk, det hjelper. Så, jeg vet vi kjedet oss i går kveld, men vi skal ikke style håret til hverandre igjen, ok? Nei, men nå kan jo hende at lærer Henriksen ikke kjenner oss igjen, da. Og dessuten, du kler faktisk blondere hår bedre. Det vet du. Så du ikke godt i natt, eller? Jeg hørte du drev og snakket i søvn og sånn. Det hørtes egentlig litt forskrekket ut. Ja, det husker jeg ikke engang. Og hvis jeg hadde det, så handlet det sikkert om gærne mordefaen. Ok. Nå går vi til skolen. Og hvis gærne mordefaen dukker opp, så får vi bare ta det som det kommer. Vet du hva? Jeg tror ikke jeg har hørt deg banne for Marte. Det kler deg. Loosen your shoulders and lift your head. Henriksen har ikke kommet ennå. Nå er den 10 minutter forsinket. Ja, og så har nesten alle i klassen dratt alt om. Tror du Henriksen er redd for å møte oss? Tror du han tror at vi har gått til politi? Eller kanskje han har gått til politi? Nå trodde jeg nesten. Seriøst, Marte? Shit, sjekk det her. Jøss. Det står i lokalavisa at de fant en død person midt i veien i går kveld. De går ikke ut med mange opplysninger, men nevner at det er en lærer på Lillefossen. Står det noe om hvordan han døde? Eller hun? Det står at han ble påkjørt. Seriøst? Det må jo være lærer Henriksen. Men altså, hva er sannsynligheten for at han blir påkjørt rett etter at jeg har stukket ham ned med en kniv? Det er noe som ikke stemmer her, altså. Å, herregud! Du sa jo at han hadde stjålet mobilen min, og at han brukte den for å lure deg vekk fra elevkvelden. Jo, men
Tenk om han ikke hadde mobilen på seg da han ble funnet død. Hei. Vi har ikke sagt at noen er død. Eller jeg mener, hæ? Ok. Nei, jeg bare lurte på hvor Håkon er. Kanskje han er syk? Ja. Eller... Eller hva da? Nei, han stresset jo som den elevkvelden. Vi vet jo at han vil gjøre hva som helst for å bli sammen med deg. Ja, uansett. Han virket veldig ute av seg når han dro. Hvorfor det? Nei, som sagt, han hjalp jo med den elevkvelden. Og så dro du så tidlig for å henge med Andreas. Det er ikke rart film blir fornærmet. Nei, men hvis dere ikke vet hvor han er, så... Ciao. Skal jeg si deg hvem som er fornærmet nå? Og du er så... Jeg bryr meg ikke om hva du... Wow. Ja. Han Mathias er vel ikke akkurat den mest diskret typen. Jeg bare hater sånne personligheter, sånne kunstneriske personligheter. Han er jo ikke kunstner da, han jobber som frilanser i lokalavisa. Ja, samme greie. Hva skjedde egentlig mellom deg og Mathias? Altså, han hang jo alltid med Håkon hos før. Nei, vi pratet jo alltid sammen i timen og sånn, og så gikk det utover studiene, så jeg fikk ikke følt med like mye i timen, og så til slutt så måtte jeg bare rett og slett la han gå. Hører du deg selv når du prater? Å ja, jeg hørte noen nevnte at du skulle få en ny jente i klassen. Hei. Jeg husker det. Håkon, kan du ikke bare ta telefonen da? Ja, ring meg tilbake når du får beskjeden i hvert fall, ok? Hei, Andreas. Hei. Hva gjør du her egentlig? Har du begynt i klassen din eller noe sånt? Hei, Nikoline. Men jeg har jo snakket med deg før, så jeg vet jo veldig mye om det. Ja, apropos det. Det må bli mellom oss, ikke sant? At du ikke sier det til noen. Selvfølgelig. Du kan ikke fortelle det til noen andre, ikke til dine beste venner engang. Du har vel ikke det, har du det? Nei, ikke i det hele tatt. Men jeg må gå nå. Men du kan stole på meg 100%. Jeg er den du kan fortelle sannheten til nå. Når som helst, ok? Takk. Kanskje Mathias hadde rett. Jeg burde oppført meg annerledes mot Håkon fra begynnelsen av. Han hadde sikkert ikke blitt så lei seg hvis jeg helt fra begynnelsen hadde sagt at jeg ikke hadde sånn følelse for han, og vært litt mer direkte. Ja, kanskje. Altså, jeg prøvde å ringe han i sted, men da tok han ikke telefonen heller, så... Nei. Jeg må kanskje gi han litt tid. Men Andreas, jeg har fått et sånt brev som jeg ikke helt tør å... Ok, dere. Nå har jeg snakket med rektor, og det er faktisk lærer Henrik som det står om i avisen. Vi skal bare jobbe med samarbeidsoppgaven som ligger på nettet.
Vi får ikke noe vikar, så vi kan sitte hvor vi vil. Herregud, for et dårlig opplegg. Ja, ikke sant? Ja, det er jo jeg som er elevrådsleder. Rektor burde snakke med meg. Skal vi jobbe sammen med oppgaven da? Vil at vi skal samarbeide med oppgaven. Siden du er ny her, så kan jeg fortelle deg litt om det vi har gjennomgått tidligere. Ja, det kan jeg. Takk. Nå har jeg ikke glemt sekken. Du, tror du ikke at hvis politiet hadde funnet mobilen min ved liket til Henriksen, så hadde de kontaktet meg, ikke sant? Ja vel, Andreas, så du driver og forteller hemmelighetene dine til alle du skjønner. Skal vi gå og jobbe med oppgaven, eller? Ja. Du virker som en annen person siden sist jeg så deg. Du virker mye mer stresset. For litt siden så tenkte jeg, hva er det du egentlig er så redd for, Markus? Så tenkte jeg, nei, jeg vet ikke. Jeg vet faktisk ikke hva som foregår. Men det gjør du. Du vet. Ikke sant? Har det skjedd noe siden sist jeg så deg? Forestill deg, du lever et normalt liv. Men egentlig så er det ikke et normalt liv i det hele tatt. Du lever i total uvitenhet. Så møter du en jente som sier hun har bevis for at broren din er i fare. Du får se en video som viser det viser at broren din gjør ubegripelige ting. Overnaturlige ting. Og så prøver du å finne broren din da. Du prøver å få informasjon fra vennene hans. Og så får du vite på telefonen at det er noen som prøver å faktisk skade broren din. Så setter du deg i bilen da, med den jenta. Så sitter du i setet ved siden av deg. Og så kjører du, så får du øye på denne personen. Du prøver å stoppe bilen, men personen ved siden av deg sier nei. For hvis du stopper, så dreper du broren din. Eller på et sekund uten å tenke, så gjør du noe du vil angre på resten av ditt liv. Jeg beklager virkelig for at du måtte gjennom det der. Du virker som en fin fyr. Altså, det er sånn Nikolina har virkningen på folk. Hun bare får oss til å knekke sammen. Jeg visste bare at jeg måtte møte Nikolina da jeg møtte henne første gang. Jeg så jo at du... Jeg heter Camilla. Ja, jeg så jo at du og Nikolina var på plassen alt sammen. Ja, så jeg får vel bare finne denne Nikolina-jenta da. Nei, det må du absolutt ikke. Altså, Nikolina er farlig. Nikolina er den farligste personen jeg har møtt. Altså, hun vil ikke nøle med å drepe deg engang. Du vil ikke kødde med henne. Altså, hun bryr seg om deg så lenge du er en brikke i det lille spillet hennes. Hvorfor er du med henne da? Hvorfor jobber du for henne hvis hun er så farlig? Tror du jeg vil jobbe med henne? En av mine beste venner er hennes høyre hånd. Altså, jeg klarer ikke å unnslippe Nikolina med mindre jeg ikke tar med meg vennen min. Gi meg mobilen din. Ok, hvorfor det? Altså, hvis jeg skal klare det jeg har planlagt å gjøre,
så må jeg gjøre det ganske fort. Jeg lagrer nummeret mitt her, så sender du meg en melding med nummeret ditt. Jeg ringer deg senere, når jeg får tatt meg av alt. Så lenge broren din er i trygghet. Og det viktigste nå er at du kommer deg vekk herfra, så ikke du havner på radaren til Nicoline igjen. Ja, jeg kan jo ikke det, da. Nei, bare gå. Gå! Da vi burde ikke vært i den situasjonen her i det hele tatt, vi. Alt dette der er min skyld. Nei, ro ned nå. Dette går fint. Så Håkon vil jo ikke være venn med oss lenger engang. Og hvem vet hva om du blir koblet til Lærer Henriksen-drapet fordi de finner mobilen din på åstedet? Hva gjør vi da? Hva skjer da, Marte? Nå må vi ikke ta sorgene på forskudd, da. Da? Du skal få slippe å tenke på meg som et nytt prosjekt. Jeg vet hvordan du er, Marte. Du skal alltid finne et eller annet å være flinkest i. Så flinkest i klassen, best på prøvene, elevrådsleder, og allikevel så er ikke det nok. Det der mener du ikke. Vet du hva, jeg burde bare dra langt vekk, jeg. Så jeg er sikker på at dere er trygge. Slipper jeg konstant å uro meg for sikkerheten til faren min, broren min, alle vennene mine. Men alt dette er på grunn av meg! Jævla unødvendig! Andreas? Andreas? Hva? Hei, Marte, ikke sant? Stemmer det. Er du jo nye? Ja, og du er kjæresten til Andreas? Hvorfor har alle fortsatt vi er kjærester? Jeg og Andreas er ikke kjærester. Vi er bare... Ok, jeg tror deg. Jeg vil egentlig gjerne snakke med deg litt om Andreas og jeg. Ok. Ja, altså nå har det seg sånn at jeg kjenner Andreas litt fra før. Vi er ikke venner eller noe sånt. Og det er det vel strengt tatt en grunn til. Unnskyld, nå forstår jeg ikke helt... Har du ikke lagt merke til hvordan han oppfører seg utrolig rart noen ganger? Hvordan han bare mister kontroll og blir rasende? Så jævla unødvendig! Nå har det seg også sånn at jeg vet hva Andreas er. Forskjellen på deg og meg er at jeg vet hva det innebærer. Du har ikke sett de grusomme tingene han har gjort. Vet du hva, jeg tror kanskje vi skal gå til Andreas. Nei, er du gal? Men han kan ikke vite at jeg snakker med deg nå. Du, jeg må gå. Han kan ikke se at jeg snakker med deg. Du gjør som du vil. Men det her er en vennlig advarsel. Du hadde rett. Vi kan ikke stole på Nicoline. Hun sa hva? Tro meg når jeg sier det her, Andreas. Den jenta er alt annet enn normal. Hun tror kanskje hun er en god skuespiller og sånn, men den fasaden lurer ikke meg. Jeg tror kanskje ikke det var noen sjakktrekk av deg, og at du blottla hele livshistorien for henne. Jeg blottla deg ikke hele livshistorien min. Jeg bare... Avslørte din tilværelse som en overnaturlig skapning. Ok, jeg skjønner hva du mener, men...
himla her opp. Himla her opp. Var det her du mistet det? Mistet hva da? Var det her du mistet deg selv? Husker du det ikke? Skal du ikke ta den ut? Hva er det som skjer, Andreas? Går det bra? Ja. Jeg tror jeg bare spacet ut litt. Sikker? Det er ikke en sånn gjengangergreie? Nei, det går fint. Det går helt bra. Ok. Men hvorfor gjør Nicoline dette mot deg egentlig? Er hun også en sånn overnaturlig skapning? Kanskje en varulv? Eller så er hun en psykotisk liten bitch som liker å terrorisere og manipulere andre mennesker. Av en eller annen grunn så får ikke det meg til å føle meg noe tryggere. Dessverre er det ingen måte å finne ut av det på. Skal vi teste ut den teorien, kanskje? Bare gjør som jeg sier, ok? Når jeg gir dere kniven, så er det deres jobb å gå videre derfra. Nicoline! Hei, Andreas! Var det noe spesielt? Nei. Eller du sa jeg kunne prate med deg om hva som helst, ikke sant? Ja, så klart. Ja, Skal vi finne noe sted litt mer privat, kanskje? Ja. Hva var det du ville snakke om? Da jeg fortalte om alt det som skjedde den dagen, det var bare så lett å prate med deg da. Ja, var det ikke det? Var det ikke bra? Jo, men det som er greia er at nå har jeg fortalt det til en venninne, og hun tok det ikke så lett. Oi. Har du ødelagt vennskapet deres? Unngår du deg? Ja, man kan si det sånn. Ja. Ha det. Du blir ikke søsteren din sånn irritert over at du tar leiligheten hennes hver gang du skal drive med Nancy Drew-eskapader? Jo, men jeg bryr meg liksom ikke. Går det bra, eller? Ja, bare litt hodepine. Så, hva fant du for noe? Jeg rakk ikke å lese alle arka som lå i sekken til Nicoline. Jeg tok bare noen bilder ganske raskt med mobilen til søstera mi. Det var egentlig ganske mange ark som lå i en konvolutt. Jeg kan se om jeg finner noen av de bildene jeg tok. Ble bildene så små? Du ser jo hva som står en gang da. Dette er de eneste bildene som ligger i mappa. Men jeg kan ikke noe om bilderedigering. Vet du hvordan man forstørrer bilder? Nei, sorry. Nei, vet du hva? Vi glemmer alt sammen, ok? Og hvis vi ignorerer Nicoline, så kanskje... Nei, det kommer ikke på tale. Den skjæringa is going down, for å si det sånn. Jeg tror ikke det var en tilfeldighet at hun kom inn i livet ditt samtidig som at lærer Henriksen prøvde å drepe deg. For å være helt ærlig, så tror jeg faktisk at det var hun som påkjørte han og drepte han. Ja, ok. Greit. Men du? Jeg tror jeg vet om en person som er flinkere enn oss i bilderedigering.
Nei. Ok, så dere trenger min hjelp nå, altså. Hva er det dere crazy kids holder på med nå for tida? Vel, jeg er ikke så veldig crazy kid i forhold til deg, da. Du er ganske crazy kid, du, da. Eller, altså, du er ikke gal, men jeg mener, du er ikke så gammel, liksom. Altså, du er ikke så gammel i forhold til oss, som... Han er faktisk et par år eldre enn oss, da. Ganske gammel, egentlig. Du er gammel. Det Andreas prøver å si, det er at vi trenger hjelp til noe bilderedigering. Og så tenkte vi, siden du jobber på kopisenteret, så kanskje du har litt peiling. Ok, så det her er bildene deres, altså? Ja. De er jo utrolig lav oppløsning. Hvis dere ser på filformatet her, så ser dere at de er kun sånn midlertidige filer. Så hvis dere tar heller og her åpner den mappa her, så får dere opp filene i mye større kvalitet. Jeg kan ta og finne bildene på mobilen deres, og så legge det i mappa for dere. Ja. Ok, det her var faktisk litt pinlig. Det som er pinlig, er at vi ikke googlet dette problemet i første omgang. Nei, du... Det går jo tydeligvis ikke bra med deg. Vi bør gå ut og få litt frisk luft i, så kommer vi snart tilbake. Ok. Du, hva er det som egentlig skjer med deg for tida? Sist jeg så det sånn, så det var vel... Da lærer Henriksen prøvde å drepe meg. Nei, i det siste har jeg bare hatt en drøm om at jeg er i en skog, et eller annet, og så er det noe med en kniv, jeg vet ikke. Ja vel. Og så? Det var at jeg sendte en tekstmelding til noen om en eller annen fest, jeg vet ikke. Få mobilen din. Ok. Var det denne? Ja, det er den. Den er sendt 12. desember. Det var da du skulle møte meg og Håkon på den festen. Men så sendte du melding og skrev at du kom, og så dukket du aldri opp allikevel. Så jeg trodde bare at du ikke fikk lov av faren din. Husker du noe fra den kvelden? Det var da... Hva da? 12. desember, det var rundt den tiden da jeg begynte å få kreftene mine. Da jeg fikk overnaturlig styrke og glødende røde øyne. Det er jo tydelig at underbevisstheten din prøver å fortelle deg noe. Kan det ha skjedd noe på den kvelden som var så traumatisk at du rett og slett har blokkert alle minnene dine? Dette begynner å bli for sært. Bare prøv å huske tilbake på hva som skjedde. Bare lukk øynene dine, og kan du huske at hvem som prøvde å følge etter deg? Kan det ha vært lærer Henriksen? Marte... Når var sist gang du ikke stolte på meg? Du har alltid vært den personen jeg kan lene meg mot, og jeg vet at du føler det samme.
Du er min beste venn, Andreas. Det har du alltid vært. Jeg går ved en skog. Jeg går ut av en skog, og det er en elv ved siden av. Det er mørkt. Det er veldig mørkt. Jeg sender en tekstmelding til deg. Jeg hører at det er noen som er bak meg, det er noen som følger etter meg. Klarer du å se hvem det er? Det er for mørkt. Jeg vet at så fort jeg snur meg, så er det over. Så fort jeg snur meg, så våkner jeg opp. Det er ikke over, Andreas. Du er her med meg. Snu deg mot skikkelsen. Hvem ser du, Andreas? Hvem holder kniven? Ja vel. Jeg fullførte ferdig alle filene i oppløsning, så da stikker jeg. Tusen takk. Du trenger ikke holde Alde på skulderen, da. Men Marte, jeg må gå nå, jeg også. Vent da. Så du noe? Jeg så Nikoline. Hvor er du, Camilla? Andreas, vær så snill, ta telefonen. Nå må du ikke gjøre noe dumt. Etter du gikk i stad, så tittet jeg på bildene som jeg tok med mobilen, og det viser seg at brevene som var adressert til Nikoline, de var merket med Lillefossen psykiatrisk. Og så sjekket jeg på nettet, og det viser seg at det er et mentalsykehus. Eller det var da, fordi at det ble lagt ned i 1978 fordi at halvparten av staben av sykepleierne ble drept av en pasient. Men uansett, så brevet ble sendt i 1977, og Nikoline sier jo ikke en dag ut eller en 18. Nikoline? Hei, Camilla. Hvordan går det med kniven? Du vet hvor viktig den kniven er? Det er det eneste som kan skade Andreas. Ja, jeg vet det. Hvis du vet hvor viktig planen min er, så vet du også at jeg har ikke råd til å ha noen løse tråder. Nikoline! Du fortalte meg at uansett hvilke skader kroppen din påfører, så klarer den å helbrede seg momentant. Og jeg tror kanskje at Nikoline er en gjenganger, som deg. Udødelig. Hei, kan du møte meg nå? Jeg vet ikke hvor du er nå, Andreas, men hvis du har gått til henne, så må du komme deg vekk derfra med en gang.